På tide med en litt større og sentral bolig. Da har vi nå en kjempefin mulighet på populære Sankthanshaugen. I Sjømannsgata 21B selges det nå et innholdsrikt rekkehus med terrasse, veranda, flott bad og nytt kjøkken. Boligen på to plan I tillegg til kjeller, og innendørs finner vi blant annet en romslig stue med utgang til veranda, vedovn og god plass til spisestue. Det lekre kjøkkenet kommer fra IKEA og ble satt inn I 2015. Her finner vi integrerte hvitvarer, god benkeplass og en praktisk barløsning. Badet også pent og romslig og ble renovert samt utvidet I 2005. Her det boblebadekar, to servanter og opplegg for vaskemaskin. Soverom nummer to har utgang til terrassen, og det romslige hovedsoverommet har egen luftbalkong mot øst. Det også en trivelig og nyoppusset kjellerstue, praktisk gang og entré, samt to boder I kjeller. Bo fint og sentralt med umiddelbar nærhet til butikk, barneskole, barnehager og badeland. Vil du ha visning eller mer informasjon om eiendommen? Ta kontakt med Espen Bugge Larsen på telefon 981 65000 eller på espen.bugge.larsen@dnbeiendom.no.